Det här blir vackert. Vi har flött Thank you.
du, så der bare kunne jeg fått med føten, så jeg kan stå på noe rett ned her. Ja, du har jo her. Du kan stå her, så står du under høyene bare her. Ja, men du skulle stramme føten under her. Ja, stram. Så det har... Den er jo stram. Ja, men... Hvem av våre spillere som spiller her? Emma, Tonje... Ja, men hvem er han? Ida Metzelpar, Emma... Sensor Mettbanen og Tonje på den høyre linjen. Nei, kommer Roseskoen bortom der. Ja, der ja. Så Tonje på flanken her. Ok, og så er hun siste. Ulvida. Ulvida på bank. På banken? Jo, men det kan komme til. Nå ser det nok. Men jeg tror det bra å komme inn på litt her også. Jobber ut på topp. En Columbia keeper nå. Safe han inn. Det greit oversikt her. Jeg skal zoome mer inn. Altså, det greit å zoome inn av hotellet, men jo, jo. Så muligheten da. Og Ida, nå skal du stange i demo. Ida satt den. Starte en bokser. Kjem du ta den? Kjem ikke på sprit. Kamera oppå der og jeg takk opp der. Oi, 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 svart her igjen. Kanskje du får noe tilstås på. Tonje. Ja, så ut som en dårlig passning først, men Tonje kom jo godt ut der på høyrekanten i ja. Over andre. Arne sitter og feller tåret her i den andre plassen. Han går i gråten. Hvordan? Det å ha i den her, mest mulig tilfellet. Hvor skal han? Hæ? Hæ? Hvor skal han?
Gi det bort i god mesterfoten. Ja, bra. Vi trenger trygge fastingsfetter. Mange fastinger nå. Værsta, burde du ha ledet her? Hvordan spiller de? Har du funnet noen femmer som for området du lager? Spiller han noe med... Fire bak? Fire to, eller? Fire en inn. Bare sjekke her og se. Det ser ut som de spiller 4-4-2, eller at de spiller 4-2-3, men han var så veldig... Nå må det være meningen at backen skal komme opp litt mer enn de gjør til den. Egentlig liker seg ikke å filme sånn og snu på her som de snu på kamera hele tiden. Du holder i stonga. Nå rolig med barn. Skal med litt høyere skulder, ja. Med keeperen. Dravia. Spissen til Dravia. Ja, slå. Jeg kan ikke gjøre noe, men jeg flyr på. Skal slå på Tonje der. Ja, og mange. Flyr på, som sagt. Og på jorda får jeg spenn på kanten her. Men her blir det plass, altså. Tilbake. Synes du fart? Mhm. Ja. Det er litt. Mhm. Det er ikke noe vingfart. Ja, men det er ikke noe ving. Nei, ikke sant. Men man må bli, kan gå mer inn i banen. Ja. Og ikke sånn. Du er 4-3-3 inn. Nei. Så roer dere ned fingrene. Det
tackles. Den sakte men sikkert taler nå. Kanskje. Ikke for å falle mest opp her og... Smart, da. Och så ser du nå, ser du nå, ser du nå. Nå ser du nå. Nå ser du nå. Prøv tarket. Åh, synd Tommy. Fy pina har det. Han sier også at det er full belysning i kretsen. Dårlig lys. Hva er det bare? Bakgrunn, bakgrunn, bakgrunn. Vinter det også, eller? Ja, nesten helt. Det er fint. Rett på mål, rett på mål. Rett på mål.
Ja, bra Tonje. Spiller på banken eller noe sånt. Ja, men to lag. Nytt lag etterpå. For sure. Så nu gör vi det, jobbet nu. Kaptein og så. Fan, gode gamle Jens var vekk og vunnet her opp. Skulle foten min. Nei. Ida, kom igjen. Nei, kom igjen. Kom igjen. Bra. Bra, Ida. Jeg bare får bli mer aerodynamisk.
Fors på sånn der, han Vårvik med dere skjøte... Ja, på sånn skjøtebrett. Ja. I Italia som prøvde det. De skulle gå ned og holde i drakten på kornet sånn. De tatt sitt, de testet ut. Ja, Roma jo, har jo hatt det flere år. Ja, de har jo kapet, de jo... Jeg fikk jo... Det som bare et skink. København har jo kapet. Ja. 9XL, tror jeg de har. De er jo så tight I... Keeperne. Bra keeper. Håper du det får en skuddsjanse her. Det jo 17 å spille barn. Jag tar med oss spräng.